Det skrives så mange komedier i verden. Og ingen skriver om en stundesløs. Dersom noen ville ta en slik en for seg, så kunne jeg gi skjønne materialer til de fra min herre. Man vil si at slike karakterer er sjeldne, men det finnes en hop slike stundesløse folk her i landet som støyer som avsindige over slett ingenting. Like som det tvert imot er visse folk som kan ha 10 ting i hodet på en gang, men likevel virker som de er ganske ørkesløse. Jeg husker for noen år siden da jeg tjente hos en landsdommer og en gang var ute og reiste med hans frue. Da kom vi på veien inn til en kone som tok meget vel imot oss, men som skulle gjøre alt for meget ut av det. Nu var hun i kjelleren, nu i stuen, nu satt hun seg på hyllen, nu på bord. Nu klamrede hun med gårdsgutten, nu med piken. Og vi ba henne 10 ganger om at hun ikke skulle ha slik bryderi for vår skyld. For vi kunne nøye oss med et stykke smørbrød. Åh, konen tørre sveden av seg 10 ganger og ba oss ha tålmodighet en halv times tid. Fruen hun svor for meg at hvis hun hadde visst at konen ville gjort slikt vesen, ville hun heller ha tatt inn på kronen, for hun ville nødig være for stor gjeld til den samme kone, til hun hadde en sak for landstinget. Endelig ble bordet dekket, og jeg ventet da i det minste å finne en postei til den første rett. Men alle disse anstalter falt ut til en klumpet melgrøt og 8 hårdkokte egg. Ja, men det var da i alle fall noe. For kunne herr Filger seg med all sin støyen gjøre så meget som et egg? Ja, så var det jo ikke så forunderlig som det er. Ja, hvis han i det minste gjorde det for å fordrive kulde eller skjørbuk, så ville man jo si at noe ble gjort. Men herren han arbeider på intet. Er intet, og det blir til intet. Det er ingen i huset han roser for flittighet. Ja, uten meg. Og det er heller ingen som gjør mindre enn nytte enn meg. Ah, ja, skjønt jeg alltid er geskjeftig. Forleden da Jens spurte hvor mange folk han holdt, så svarte han ja, bare en eneste. For Pernille, hun er min stuepike, min kokkepike, min kammertjener, min sekretær, min husholderske, min kone. Det siste var i særløgn. Ikke fordi at jeg er just mer kysk enn andre, men han har aldri stunder til å ligge hos noen. Og jeg er aldri vakrere i hans øyne enn når jeg har en penn bak mitt øre. Men der hører jeg husholdersken Magdalone. Gud, for en ulykke, forbannede skrivekarle! Alltid melder hun. Hva er det i veien nu da, jomfru? Så jeg så inn gjennom en sprekk i skrivestuen. Og der sitter de hundene og drikker spansk vin. Ja, herren tror jo at de skriver. Og en av dem utbrakte en skål og ropte skål for Magdalone. I det gamle orgelverk var vel gift. Jeg vet Gud, ikke så gammel ennå at de kan ligne meg med et gammelt orgelverk. Nei, det skulle jeg også mene. Jeg har jo enda ikke nådd mine 40 år. Nei, men de er da ingen alder. En pike kan man nytte til hun er 50 år. Og dessuten så bærer jo jeg min alder meget godt. Ja, for jeg har jo enda ikke én rynke. Nei, hun har min tro et godt brukelig legeme ennå. Det er jo synd å si noe annet. Og det er ikke for hennes ansikt eller skavningsskyld de forakter henne, men fordi hun klager på dem iblant til herren. Det er sant, Pernille. Ja, det er for min ærlighet jeg må lide alt sant. De innbiller herren at de sliter seg ut i hans tjeneste og roper på høyere lønn. Og skjønt de ikke fortjener halvparten av det de får.
Og dessuten kan de ikke betros en skilling uten å klippe litt for seg selv, ja. For herren stakkar, han kommer jo til å ende som en fattig lus. Si ikke det. Ja, men herren har det alt for mange øyne i hodet og ser alt for nøye efter alt i huset til at noen kunne bedra ham. Just fordi han er så flittig og geskjeftig. Just derfor blir han bedragen, Pernille. Når jeg vil advare ham om hans tjeneres utroskap, så har han formedelst andre unyttige forretninger ikke stunder til å høre på meg. Nei, da. Jeg hadde aldri blitt her så lenge, jeg. Hvis det ikke var for én tings skyld. Og hva er det? Det er at herren har lovet å skaffe meg en mann. Men disse forbannede forretninger som kommer imellom. Og hindrer ham i å gjøre det. Ja, man har jo ikke stunder til å gifte seg selv, jomfru. Langt mindre sin husholderske. Men jeg hadde kanskje på lengst vært gift hvis jeg ikke hadde stolt på herrens løfter. Ja, og jeg vet, jeg kan ikke fri selv. Jeg skulle ønske det var moten. For jeg skulle heller ikke gå her så lenge. Jeg forstår deg så godt, Pernille. Men madame Kirsten Giftekniv har mange gang. Ja, mot en liten diskresjon da, lovet å skaffe meg en bra mann, men jeg har jo alltid stolt. Ham ledig? Ja, men når finner man ham ledig da, Pernille? Akk, om jeg omkommer det samme, så fikk han det på sin samvittighet. Akk, den forbannede geskjeftigheten. Du. Hva kan det komme av at visse mennesker er så stundesløse? Nei, det kan jeg ikke vite, jomfru. Men eftersom de som er født på en julenatt alltid ser spøkelser, og de som er født i regnvær alltid gråter, så mener jeg at slike arbeidsomme og stundesløse folk som herren må være gjort i en skrivestue eller født på en postdag. For noe snakk. Pernille, Ja, men det er nå bare min mening som jeg ikke vil overføre på andre. Ja, men jeg har ofte merket at herren har vært ganske rolig. Men så snart han hører tale om brever og forretninger, ja, så begynner han å romstere. Det må visseligen være en hop geskjeftige væsker i herrens mave som begynner å fermentere. Så snart han ser et stykke papir, og han i stedet for blod må ha blekk i årene. Men hva det nu er eller ikke er, så lider jo jeg for det. Og min velferd blir satt til side for hans stundesløshet. Hans egen datters velferd blir satt til side. Han har jo lovet å skaffe henne en mann 100 ganger, men glemte 100 ganger igjen. Og monsieur Leander, som har elsket jomfruen et helt år, har ennå ikke fått anledning til å tale med ham om det. Du, er Leander og jomfruens rette alvor at de vil ha hverandre? Ja, visst. Det skal du nok få se. Hvor er husholdersken? Min far roper på henne. Så får jeg da løpe. Det var godt hun gikk, for nå kan vi tale sammen om det andre. Pernille, jeg stoler på deg og på den gunst du har hos far. I dag skal det min tro bli noe av. For jeg vet ikke at herren noen gang har hatt mindre å gjøre. Pernille. Jeg har bestilt Leander hit til 9:00, så håper jeg han får et kvarters tid til å tale med herren. Jeg håper at når far ser hans person og hører hans stand og vilkår, så blir det ikke så vanskelig. Helt sikkert, jomfru. Knuten er kun å finne en ledig time hos ham. Men der hører jeg deres far komme. Gå til siden, jomfru. Gå til siden, jomfru. Lars Dintfass? Ja, herre. Lars Dintfass? Her er jeg, herre. Kristoffer Federmesser? Hva har herren å befale? Hva vil du? Du ser jo at jeg har noe å bestille. Herren ropte på meg. Løgn! Vent kun til jeg roper på deg.
Hvor er Jens Griffel? Er han ikke til stede? Jo, det er han, herre. Jens Griffel! Ja, herre. Her er jeg, herre. Hva har herren å fale? Har du renskrevet kopien av forrige ukes utgifter? Ja, herre. Her er den. Men konferert med kladden, da? Her er kladden, herre. Lars Dintas og jeg konfererte da morges og lys, hø, solen rant. Dere konfererte vel på samme måte som dere konfererte forrige gang? Jeg tør nu slett ikke la noe passere uten at jeg først har sett igjennom det selv. Hva bestiller du, Pernille? Jeg skraper penner til skrivekallen. Det er meg kjært, ja. Jeg har mer nytte av den piken eller av alle dere døgeniktene til sammen. Statt kun opp litt, du, Pernille. Jeg må sitte og konferere. Jens Griffel, les du. Du leser tydeligst. Den 21. gitt ut 1. 3 riksdaler, 2 mark arbeidslønn for herrens brune kledning. 2. 4 mark for et par tøfler til Pernille. Og det har jeg glemt å takke herren for. Jeg takker, gunstige herre. Jeg skal slite dem opp på herrens hunden. Du kan takke meg en annen gang, Pernille. Ikke når jeg sitter i forretninger. Nå kunne vi allerede ha avansert et langt stykke. Ja, visst. Hvis ikke du hadde kommet på det, snakk. Les videre. 3. For 4 pund kalvekjøtt, 3 mark. 4. For 4 potter melk, 1 mark. 5. Drikkepenger for det fat råttende pære som vi fikk til foræring, 1 mark. Summa lateris, 5 riksdaler, 5 mark. 6. 1 pund kaffebønner, 1 riksdaler, 7, 2 skilling i tevann, 8, 3 skilling til en kvint på jomfruens lut. Holdt! Les opp igjen. Hva fulgte efter de 2 skilling i tevann? 3 skilling til en kvint på jomfruens lut. Dere får en ulykke for deres kopiering og konferering. Efter de 2 skilling i tevann følger 1 skilling gitt i almisse til en tigger. Det var noe uforskammet å glemme noe slik. For nå blir jo hele regningen galt. Det kan du vel si, Pernille. Er ikke jeg et ulykksalig menneske som har slike tjenere? I stedet for å lette meg i mine forretninger, så skaffer de meg flere på halsen. Skriv nu opp igjen! Skaphalse! Vær sin kopi! Så vet jeg endelig at det blir riktig. Vil ikke herren ha en kopp kaffe? Får jeg stunder til å spise og drikke? Nå har jeg 2 brev å skrive. Å skrive brev regnes kun for en bagatell. Men av dem som ikke vet hva det er. For det skal med en gang tenkes på postpapir. Penn, blekk, luf, signert. Man kan bli gal i hodet når man tenker på det. Og enda så glemte jeg herren å regne med lakken. Det er sant, Pernille. Det er uendelig. Skriver ikke herne? Ja! Hvor er alle mine skrivestaker, Pernille? Jo, her er postpapir. Her er lakk. Her er signet. Den piken kunne jeg ikke unnvære. Du, Pernille. Du har memoriam lokalem. Pernille har lokalem. Pernille. Ja, herre. Har hønsene fått mat? Nei, men herren pleier jo selv å gi det. Hvor er alle de osteskorpene jeg skar i går? De ligger i skuffen her. Nå kommer han rett i øyeblikk før herren kommer i gang med å skrive. Gå bort til ham. Jeg ber utbyggst om forlatelse, min herre. Men jeg har noe å tale med han om, så vær meg så, så vel som han selv makt på liggende. Hva er det? Han er så god å si sin mening hvor kort tiden er. Knapp på meg! Jeg er Hieronymus Kristoffersens sønn. Jeg kjenner herr Hieronymus. De har en bra mann til
til far. Ja, jeg er kommet her etter min kjære fars... Skriver de, Karle? Ja, det gjør de. Kan jeg se hvor langt dere er kommet? Om forladelse, monsieur. Unnskyld. Guten Morgen, meine Herrschaften. Ja. Ich bin schon zweimal hier heute gewesen, um den Herr zu barbieren. Aber der Herr war überhaupt nicht aufgestanden. Ja, Mester, de må ekspedere meg så hurtig som mulig, for jeg har hendene fulle av forretten. Ja, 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 ja. Sofort, sofort, sofort. Es ist ein grausames Wetter heute. Ja, det merker jeg. Ich weiß nicht, wie es mit der Welt beschaffen ist. Ja, mehr man lebt, ja ärger geht's. Man hört und sieht nichts als Böses. Der Herr hat vielleicht gehört, was die letzten Tagen passiert ist. Nei, jeg har intet nytt hørt. Jeg har heller ikke stunder til å spørre om nytt, for jeg har nok med mine egne saker. For aldri et øyeblikk tid til å tale med en ærlig mann. Ja, da vil ikke dere gnaden erzählen. Altså, en matrosen fra ved Neuboden hat auf einmal 32 Kinder zur Welt gebracht. 32 barn? 32, og sie var doch nicht dicker als eine ordinære schwangere Frau. Ikke tykkere? Nicht dicker. Wie kann der Herr das begreifen? Behøver ikke bry mitt hode med å begripe sant. Først må jeg jo vite om det sant. Ja, es ist so wahr, als ich hier stehe, denn ich kann die Historie mit Umständen erzählen. Ja, die Kinder wurden alle getauft, aber sie sturben ja gleich danach. God morgen, husbond. Jeg kommer med penger for to skippen, bygg og et svin. Du? Ja. Du står jo oppført fort. Tre skippen. Ja, husbond, men husbond må ettergi meg for det ene skippen. Bygg i år, for tidene er så dårlige som de aldri har vært for oss. Men vi klager alltid. Ja, husbond. Kornet så vel ut til å være noe da det sto på åkeren. Ja, drollen splitter meg, husbond. Vi fikk ikke for mindre korn i år enn i fjor, men... Men det er knapt at man vil gi oss en riksdal og få tønnen på torvet. Vi vet ikke, husbond, hva frisen blir i år. Men hvordan kan jeg vite det? Men hør, du må gi meg penger for tre skippen. Ak, jeg ville gjerne, god husbond. Jeg ville gjerne, men husbond må ha tålmodighet med meg i år. Så skal jeg siden streve som en ærlig mann, både med å betale skatt og landgilde. Ja, det lover du hvert år. Men hva blir det? Ja, husbond, men da skabb kommer på kveg og tar våre hester bort, så vi må låne våre naboers hester på kveg. Herre, takk for at jeg skulle ta mål til en kledning. Når det kommer, så kommer det alt sammen på en gang. Og det skal være gjort for et øyeblikk, herre. Pengene var jo riktig, husbond, for de to skippen bygd. Det er sant. Jeg talte ikke alle pengene. Nei, her kommer så meget på en gang at man må bli gal i hodet. Ja, det her vil vi la oss da ikke en andre mal viderekommen sånn. Det er jo allerede barbert med. Nisse bare. Hylle ment sepen tørres inn i ansiktet. Et lite øyeblikks tålmodighet mens jeg blir barbert. Ja, ja. Å, Gud, det er den som har mer å forrette enn han kan overkomme. Skriver i, Karle? Ja. Jeg skriver. Gunstige herre, vil han ikke tale et øyeblikk med denne unge herre som har bit så lenge? Jo, Hyllement, det var sant. Kom igjen om en time, dere andre. Men gå nu, alle sammen. Das var dritte, mann. Ja, vi skriver, vi herre. Herre! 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 Om forladelse, monsieur, at jeg har latt ham stå så lenge. Han ser selv hvordan jeg er omspent av forretninger. Ja. Hva er ellers hans begjæring? Min herre, jeg er Jeronimus Kristoffersens sønn. Ja, jeg har fått på. Som med min kjære fars vilje og råd kommer hit for å begjære hans kjære datter, som jeg noen tid har båret kjærlighet til. Ja, min far skulle selv ha hatt en ære å oppvart herr Filgersei og på mine vegne gjort dette forslag, men en liten upasselighet hindrer ham i å komme. Monsieur, jeg takker ham for hans gode tilbud. Men måtte jeg ta med den frihet og spørre hvilke ferdigheter han har tilegnet seg?
Ja, min far har intet spart på min oppdragelse. Han har latt meg reise utenlands, men latt meg lære alle galante eksersiser og adskillige språk foruten latin. Det er godt nok. Men jeg er meget for en svigersønn som er arbeidsom, som fører en god penn, og som kan gå meg til hånde i mine forretninger. Ja, hva det angår, så kan jeg vise min herre prøve på min ferdighet av adskillige brev som jeg har her i min lomme og vil ta med den frihet og vise herren. Skriver i Karle? Ja. Se hvor langt det er kommet. Se her, min herre. Her er adskillige brev, så vel på fransk som på latin. Nei, monsieur. Nei, nei. Det er ikke det jeg mener. Forstår han sitt bokholderi? Ha, nei. Hvordan skulle det nytte meg? Det kunne nytte meg, for den slags skrift har jeg ikke bruk for. Jeg vil at min datter skal ha en god bokholder. Og eftersom monsieur ikke forstår sitt bokholderi, så må han ikke ta med det ille opp at jeg avslår hans begjæring. Nei, jeg vil gjerne lære meg bokholderi for hans jomfrudatters skyld, som jeg så inderlig elsker. Nei, tal ikke slik. Den profesjonen skal man ha lært seg fra barndommen av. Forresten så har jeg halvveis lovet min datter bort til bokholder Erik Madsens eldste sønn, Peder. Skal være en bra mann. Skal gå i sin fars fotspor, han. Jeg er forsikret om at jomfruen aldri bekvemmer seg til å ta en slik pedant. Og jeg undrer meg over at min herre vil gi sin datter til en slik en. Jeg tenkte det nok. Dere gode kavalere kaller alle dyktige og lærde folk pedanter. Det er en person som kan lette meg meget i mine store forretninger, som vokste meg over hodet. Jeg vet ikke hva slags forretninger en mann kan ha, som sitter i ingen bestilling. Det var så mange forretninger at jeg ikke får stunder til å spise og drikke. Pernille, han sier at jeg ikke har noen forretninger. Det kan du vitne for meg. Ja. Herren har 10 menns arbeide. Det er bare hans uvenner som sier om ham at han ingen forretninger har. Og herren holder jo for uten meg 3 skrivekarler, hvilket alene er bevis for at han har forretninger. Og jeg kommer kanskje til å ta et par til. Skriver i karler? Ja, vi skriver av all makt. Min herre, jeg kan forsikre ham om at hans datter aldri skal få en pedant. Hvem pokker vil hindre meg i det? Det skal jeg, og det skal deres datter selv. Det er artig. Jeg kan forsikre ham om at det aldri skal bli noe av. Og jeg kan forsikre ham om at hun skal være gift med Peder Eriksen bokholder innen sol går. Hva gjør, monsieur? Jeg har ikke stunder til å tale med ham mer. Har du hørt på maken til menneske, Pernille? Det bekjenner jeg. Jeg hadde det ikke vært av respekt for herren, så hadde jeg gitt ham en på hans munn. Den fyren vil foreskrive en bra mann hvem han skal gifte bort sin datter til. Han forakter en bokholder. Jeg har en hop å bestille, men jeg får vel tale med min datter litt. Leonora! Kom inn. Min datter. Selv om mine forretninger er store, så tenker jeg da på din velferd. Jeg takker. Hva? Jeg takker, min hjertefar. Jeg har tenkt å gifte deg bort. Jeg takker! Ja, men bra, forstandig mann. Jeg er overbevist om at min far ikke gir meg bort uten til et skikkelig menneske. Og jeg vil at du skal holde bryllup med ham innen aftenen. Så min kjære far finner det for godt! Jeg har ikke villet spørre deg til råds, mitt barn, før jeg lovet deg bort, for jeg var jo viss på din lydighet mot din far. Ak, min hjerte, pappa, jeg får jo nettopp den personen som jeg mest elsker. Ja, ja, det er den personen jeg talte om i går aftes. Nei, pappa talte ikke om det i går aftes. Du har glemt det, mitt barn. Ja, ja, jeg har 100 ting i hodet og kan dog bedre erindre enn noen av dere andre. Personen er et fornuftig ungt menneske. Ja, det er min tro, sant. Og har en bra mann til far i viss fotspor han vil gå. Det tviler jeg ikke på. Og innen 4 år vil han være den dyktigste bokholder i byen. Hva? Leander bokholder? Han heter ikke Leander. Å nei, han heter Peder. Og er Erik Madsen bokholders sønn. Å, himmel, hva hører jeg? Jeg tenkte det var Leander har Jeronimus sønn. Nei, det er ikke et parti for deg. Den snusa han var her nylig, men han fikk fort avslag. Ok, jeg er elendig menneske. Vil gi meg bort en slik pedant? Huff. Mine forretninger tillater meg ikke å holde en lengre snakk med deg. Gå straks inn. Forbered deg på å gifte deg med den unge bokholder innen aftenen. Nei! Pernille. Herre? Følg efter henne. Forman henne den lydighet hun skylder sin far.
herre må ikke tvile på det, for jeg skal være ham like tro i dette som i alt annet. Kom, Karl. Vi går opp på salen. Der kan vi ordne våre forretninger. I ro. Den som vil spille noen et puss må først se til å komme kreditt hos den vil opptrekke. Ja, når herren klager over sitt arbeide, så klager jeg med. Og når han støyer, så støyer jeg med. Og når han tørrer sveden av seg, så tørrer jeg med. Og når han, for sine forretningers skyld, finner det rådelig vil gi sin datter til en bokholder, så roser jeg dette parti. Skjønt jeg i mitt hjerte er så meget imot at om de selv, jomfru, ble gal nok til å ville ha en slik mann, skulle ingen være deres fiende mer enn jeg. Men Pernille, du behøver da ikke være redd for det. La den bokholderen gå hen og gifte seg med et gammelt blekkhorn. Er han skapt til å ligge i en slik jomfrus arm? Og er de skapt til å være madame bokholder? Pernille, jeg stoler alene på deg. Men hvordan kan du omstøtte dette? Og hjelpe min kjærlighet til Leander? Nei, jomfru. Jeg røper ikke min plan før hele senatet blir samlet. Da håper jeg Leander og hans venn kommer på øyeblikket. Pernille. Jeg lager til barsel med tvillinger. Og Leanders favoritt Olfuks skal være jordmor. Men der er han. Hva? Velkommen. Gamle veninde. Skjønne jomfru. Neier du? Aller kjæreste jomfru. Akk alle kjæreste, Leander. Akk alle kjæreste folk. Her er det ikke tid til snakk. Nei. La oss nå få høre din plan. Plan, jomfru? Mener de at en plan er nok? La oss høre hva du har funnet på for å hjelpe oss. Olfuks. Unnskyld. Monsieur Leander, kan de agere en bokholder? Hva han ikke kan, det skal nok jeg lære ham. Ja. Kjenner du Peder Eriksen, Erik Madsens eldste sønn? Jeg har mange ganger sett ham på gaten. Han skal Leander spille og komme til herren for å fri. Det går nok ikke, kjære venninne. Herr Filgersrei kjenner jo både Leander og bokholderen. Herr Filgersrei har bare talt med Leander én gang. Og om han hadde talt 10 ganger med ham, så kjente han ham dog ikke. Dessuten har jeg utspionert at herren aldri har talt med den unge bokholder, men bare med hans far. Mener du at jeg ikke overlegger mine planer? Jeg tar min ord tilbake. Jeg hører det kan la seg gjøre. Ja, men hør nå hva som må gjøres. Leander skal komme hit forkledd klokken 2, som er en time før bokholder Peder Eriksen kommer. Leander får herren i tale og tilsagn på hans datter. Men før den ekte bokholderen kommer, må vi innvikle herren i noen uventede forretninger, slik at han ikke får stunder til å tale med ham. Mener du da at bokholderen vil gå sin vei igjen, sånn uten videre? Han skal gå meget fornøyd bort. Hvordan kan det la seg gjøre? Vi har den giftesyke husholdersken Magdalone, som herren ofte har lovet å gifte bort. Henne innbiller jeg at bokholderen frir til. Lille menn. Det er alt for store planer for en liten pike som deg. Men jeg ønsker deg lykke til. Og mener du at du i mellomtiden skal være ørkesløs? Jeg kan ikke si at jeg har noe utrett i alt dette, men mindre du også vil få meg gift med det samme, hva? Du skal få nok å bestille. Først skal du komme hit som et bud fra Leander, og la herren vite at han vil påføre ham en prosess, siden han vil gifte sin datter til en annen. Og når herren får vite det, så blir hodet kruset på ham. Og jeg råder ham da til å konsulere en advokat, og at han straks skal gjennomføre bryllupet for å gjøre slike trusler nytteløse. Men når advokaten kommer, så sier han bare at herren skal ta det med ro, at trusselen ikke betyr noe. Derfor skal du agere advokat. Jeg besvimmer alt dette. Vel, vel. Hva fanden er det ikke disse kvinner kan vinne på? Men gå nå. Nei, vent litt.
Jeg vil se hvordan Monsieur Leander agerer en pedant. Nei, jeg vet min tro ikke før omfugs enklusere meg. Nei. La oss se hvordan du vil spille en slik person. Innbild deg at jeg er herr Filgersrei. Hvis datter du kommer for å begjære. Jeg er kommet på min papas ordre, til hvilken min herr Filgersrei har behaget å proponere. Nei. Skal det der forestille en skolemester, hva? Kammerjunkers snakk og komplimenter. Hør på meg en gang. Jeg, Peder, Erik Madsens eldste plante, barnefødt ut i Åbenrå, kommer her i dag at angrasere min aller ringeste person ur i min gunstige herres hull og bevågenhet, og at begjæret til ekte denne hans prima kjære datter, sekunda ikke, som eders gunst har lovet min kjære fatter Erik Madsen bokholder, siger Erik Madsen bokholder, at akkordere, give og overantvorde til min kjæreste ektefelle, og det straks efter sikt. Jeg tilkjenner dette alene min gunstige herres godhet, ikke mine meriterende fortjenelses valuta, for jeg bekjenner at når jeg sammenligner min persons ringhet med en sådan jomfru, på hvilken eders gunst har behaget at give meg transport, er jeg ikke verdt at løse hennes skolisse. Jeg kan ei lignes annerledes valore intrinseko enn en autorisert selv mot en bankodaler. De ligevis og like som en skrivetavle ut i størrelse og viktighet overgår en griffel. Således, og ikke annerledes, overgår jomfruens dyd, stand og vilkår. Min dyd, min stand og mine vilkår. Hun er skrivetavlen. Jeg er inntil døden hennes underdanige griffel. Og mens du gjør dette, så skal du skrive. Sving med den høyre hånden, og så svelg ordene med stolthet. Godt nok, Alfuks. Men du må dog ikke gjøre din tale så utrert. Nei, vi kan ikke slå av på noe. Men kom nå. La oss gå. Pernille, jeg skjelver når jeg tenker på alt dette. Først er jeg redd for at planen ikke skal lykkes. For det andre frykter jeg for folks baktalser om at jeg har vært med på å narre min far. Ei, jomfru, er ikke kjærligheten sterkere som så? Nei, da har jeg en skjønn løsning. Hun skal skille seg fra Leander og bli Leonora Peder Eriksens. Ak, nei, Pernille. Ak, jo, jomfru. Men Pernille, hør meg. Jeg har tenkt igjennom det, jomfru. Det er en stor synd å narre sine foreldre. Og det for en liten ting. En liten ting, sier du? Ja, men det må da være en liten ting når du nøler med å spille et puss for å nyte den. Jeg nøler, jeg sier kun. Adjø. Leonora Bokholders. Han kan dø av sorg. Adjø, madame skrivertavle. Hvis du slår hånden av meg, tar jeg liv av meg. Jeg har efter hennes begjæring først brutt metode, så jeg nesten er gal. Og så mener hun det er galt å plukke list. Nei, jeg gjør ikke det. Pernille, vil du ikke hjelpe meg? Er ikke deres far bekjent over hele byen fra før for sin stundesløshet? Jo. Det er han ganske sikkert. Vil han ikke av en slik historie lære å bli klok igjen? Pernille, ikke plage meg mer. Og står noen i større fare enn jeg når dette blir avslørt? Pernille, vil du ikke tilgi meg? Kyss meg på hånden, da. Akk, gjerne. Og be om tilgivelse. Å, ja. Magdalene, komedien må begynnes på henne. Ja. De fleie kallede kjærlighet. Nu, jomfru, nu kan de være fornøyd. Nu er forløsningens tid kommet. De kommer kanskje i brudeseng denne aften. Er det sant, Pernille? Det er ganske sikkert. Med hvem, Pernille? Med en velhavende ung person. Mitt hjerte prikker i meg av glede. Og som forstår sitt bokholderi. Og som i brøken og regnekunsten er den rene Alexander den Store. Og som kan sitt en ganger en som sin fader vår. Akk, min deilige Pernille, du gleder mitt hjerte. Og som kan regne ut både med griffel og blyantspenn hvor mange dråper der er i Peblingsjøen. Men herren har betinget seg av ham at han skal gå ham til hånde iblant i hans forretninger. Han må gjerne bruke ham om dagen hvis jeg kun får beholde ham om... Ja, det forstår seg. Håker skulle ha en mann på annet vilkår. Er han smukk, Pernille?
Åh, han er så smukk, så smukk, at jeg ble ganske slagen da jeg så ham. For han har et ansikt og en mine, som en som har fått laudablemt til eksamen. Og han går på gaten så modest og sedelig som om han skulle følge lik. Han også lagt seg noe opp. Ja, men det får de nok vite når de blir gift med han. Men ellers, om han ikke eide noen midler, så kunne han med sin penn og griffel rikelig forsørge jomfruen. Hun er så redd, Pernilla. Jeg er så redd at Herren skal glemme det igjen. Nei, det er alltid en avgjort sak fra Herrens side. Det mangler kun at hun selv taler med ham og også gir ham ja. Å, ja. Og hvis ikke de vil ha ham, så vil jeg ha ham. Ja, du skal ha en god dag, Pernilla. Det er jo meg. Det er meg Herren har friet for. Ja, men om så var at han ikke var fornøyd med henne, og syntes at hun var noe ved alder, ville hun da ergre seg hvis jeg tok ham? Hvor gammel tror du egentlig jeg er, Pernille? De er jo 40 år gammel. Vet du, i mange år har jeg trodd det samme. Men nå har jeg nylig sett efter og funnet at så sant jeg lever, Pernille, så er jeg kun 30 år. Ja, men det står skrevet med min salige faders håndskrift, og den kan jo ikke lyve. Nei, det er lett å forregne seg. Ja, jeg regnes nå alle for å være 24 år gammel. Men jeg er sikker den dagen jeg skal gifte meg og ser efter, så vil jeg finne min salige faders hånd for at jeg kun er 16. Ja, man kan jo lett foregne seg. Men du, når kommer han hit? Han kommer klokken 3 i eftermiddag. Så det er best jomfruen går hen og pynter seg. Hun husker vel hva hun har lovet meg? For det er jeg som har formådd Herren til dette. Åh, de 50 riksdaler er dine. Det har du min hånd på, Pernille. Jeg har aldri kjent noen så giftesyk. Ja, hvis det var bare alderen som hindret henne i å bli gift, så gikk hun like opp på ting og svor seg fandenivål på at hun kun var 30. Pernille! Herre! Jeg tenker på den stratenjunkeren som sa at jeg har intet å bestille. Ja, en kan bli rasende av slik snakk. Jeg har vært borte hos Erik Madsen, Pernille. Har Herren alt vært der? Nei, men det var meg kjært. Lovet han da å sende sin sønn hit klokken 3 i eftermiddag? Han kommer visst nok til den tid. Jeg lengter efter å se ham. Klokken 3 kan du få se ham. Jeg håper han kommer før, for de er forlipte folks maner. Ja, det gjør som en ikke noe. Nei, jeg vil helst ikke at han kom før, for det skal skrives 4 eller 6 bryllupsbrev som skal sendes noen gode venner i posten. Ja, men kan det da komme så hastig til bryllup? Det er kun for seremoni. Jeg har ellers ikke stunder til å gjøre bryllup. Det blir intet videre gjort uten kontrakten sluttet i noen gode venners nærværelse. Men det er meg kjært at du sier min datter er kommet på bedre tanker. Nei, det er ikke sikkert det varer. Så det er best å smi mens hjernen er varmt. Og slutte kontrakten i aften. Innen aftenen skal allting være klargjort. Og så skal denne snushanen som var her i morges få en lang nese. Pernille, du kan som en skrive en kopi du med, ja. Mens jeg dikterer. Ta dere sakser, karne. Er du ferdig med det? Ja, vi er begripet. Pennene fra øret. Dypp deres penner. Skriv! Så som det har behaget himmelen. Komma. Har dere det? Så som det har behaget himmelen. Komma. Med en ren kjærlighet at sammenknyttet vendeparter. Komma. Har dere det? Med en ren kjærlighet at sammenknyttet vendeparter. Komma. Nemlig min eldste datter Leonora og senjør Peder Eriksen bokholder. Komma. Har dere det? Nemlig min eldste datter Leonora og senjør Peder Eriksen bokholder, komma. Så er min tjenestelige begjæring
Er ikke hønsene kommet inn i kjøkkenet igjen? Det er meg en forbannet pike. Den kokkepiken. De djevlene har ingenting annet å passe på enn dette. Og kan ikke huske å holde den kjøkkendøren igjen. Alle byrder i huset ligger på meg. Da hvor var det vi slapp? Gjenskriffer. Så som det tar behaget himmelen, komma, led en ren kjærlighet at sammenknyttet tvende parter, komma, nemlig min eldste datter Leonora og senior Peder Eriksen Bokholder, komma, så er min tjenestelige begjæring, er ikke hønsene kommet inn i kjøkkenet igjen? Nei. Så er min tjenestelige begjæring at han ville med sin nærværelse bivåne deres ekteskapskontrakt. Punktum. Har dere det? Så er min tjenestelige begjæring at han ville med sin nærværelse bivåne deres ekteskapskontrakt. Punktum. Samme ekteskapskontrakt er berammet til at sluttes i dag, den 1. april, Styrlin Ovi. Har dere det? Samme ekteskapskontrakt er rammet til at sluttes i dag, den 1. april, Styrlin Ovi. Åja, Styrlin Ovi, ja. Punktum. Har dere det? Punktum. Anne! Hva vil dere? Den lille sorte hønen. Nei. Må ikke komme blant de andre. Ja. Alle de andre hakker den, stakkaren. Hører du hva jeg sier? Nei! For jeg holder mest av den hønen. Ja. Den har siden jul lagt over 40 egg for meg. Nei da. Kristoffer Pedermester! Ja! Du holder jo boka over høns, gjest og duene yder. Det er ikke det som er, Kristoffer. Se efter i hovedboken hvor mange egg den lille sorte hønen har lagt i dette året. Ja, det er som herren sier. 40 egg. Hm. Hva annet hun har ryddet står ikke anført. Ja. Det er din tro, den beste høne jeg har. Nei, da. Derfor må du ha syndelig øye med henne, Anne. Det skal skje, herre. Hvor langt er dere kommet da? Les opp. Alt sammen. Så som det har behaget himmelen, komma, ved en ren kjærlighet at sammenknyttet vende parter, komma, nemlig min eldste datter Leonora og senior Peder Eriksen Bokholder, komma, så er min tjeneste begjæring at han ville med sin nærværelse bivåne deres ekteskapskontrakt, punktum. Samme ekteskapskontrakt er med rammen til at sluttes i dag, den 1. april, Styrlin Ovi. Punktum. Punktum, ja. Parantes. De der må iles med dette. For visse årsakers skyld. Parantes slutt. Har dere det? Parantes. De der må iles med dette. For visse årsakers skyld. Parantes slutt. Jeg lever i den forsikring at... Kommer det noen? Ja, var det ikke det jeg visste? Det er frieren. Han kom før tiden. Gunstige herr patron, mecenas og velynder. Så som og ligger vi som påfugl når den ser på sine fjær, skjemmer den seg. Nei, jeg ville si når den ser på sine ben, skjemmer den seg, men når den derimot ser på sine fjær, bryster den seg. Ikke annerledes når jeg, Peder Eriksen, uverdig bokholder. Hva fniser dere av, slynger? Konferer heller om dere alle har skrevet likt, mens jeg taler med denne person. Ikke annerledes når jeg betrakter overvær min stand og meritter og vilkår, skjemmer jeg meg med påfuglen. Når jeg derimot betrakter og overvær min forestående fortun og lykke, bryster jeg meg med påfuglen. Jeg tilskriver alene min gunstige æres godhet, ikke mine meriterende fortjenesters valuta, at min herre gir min ringe person assignasjon på en sådan dydrik og fornem jomfruvis skoren jeg ikke er verd at oppløse, til like som en obligasjon, valor intrinseko er et lignende mot en bankodaler. Nok, monsieur! Han må ikke sette så lavt pris på seg selv.
Han kan se av dette valget jeg har gjort, hvilke tanker jeg har om hans person. Jeg takker aller børigst, men... Et lite øyeblikks tålmodighet. Jeg skriver til noen gode venner på landet. Min datter skal nemlig holde bryllup med dem i aften. Det er kun en linje eller to igjen. Hvor var det vi slapp? Lars Stintfast, les opp det siste du. Punktum, ja. Hva pokker forstår jeg av det? Jeg tok feil, herre. Det siste er, jeg lever i den forsikringen. At han vil have den godhet at late seg innfinne til den tid. Kom av. Har dere det? Jeg lever i den forsikring at han har den godhet at la seg innfinne til den tid, komma. Jeg forblir alltid votre très humble og très obéissant serviteur. Gå opp på salen. Adressene skal dere få vite siden. Ja. Nå må de kalle meg svigerfar, og jeg vil kalle dem min sønn. Dønstefulle henne, det er han ikke. Jeg vil ikke høre denne tale mer. De skal kalle meg svigerfar. Hvis Edith Gunther Hagen og høne... Hold nå opp med de komplimentene, og kall meg svigerfar. Svigefaren tar en feil. Det er ikke meg som skal ha svigefarens datter. Mitt navn er Kuhn-Fitzen. Unnskyld. Mitt navn er Jonas Kuhn-Fitzen. Den nette persons søskendebarn, uvendig på farens side. Ja, jeg er kun en maddik sammenlignet med ham når det gjelder neining og bokoloni. Jeg har han å takke og kysse støvet under hans føtten for alt jeg vet om bokholdeni. Jeg bunde ikke sknyte av ham fordi han er min fetten på farens side. Men så mye kan jeg si at han er knapt sin nike i andre snakks neininger. Og nike som det er en neining som heter Negula Detni, så har han laget en ny som heter Negula Petni. Det er meg kjært. Kun fint. At de er hans fetter. Ja, hvis min yngste datter var mannvoksen, så kunne det kanskje bli til noe mellom dere to også. Pernille, la Leonora komme. Ja. Ja, nu kan han selv insinuere seg hos min datter. Kun. Fitzen. Hun syntes det var underlig i forskningen at jeg ville gi henne til en bokholder. Men nå hører jeg at hun har kommet på bedre tanker. Om jeg hadde 10 døtre, de skulle alle bli gitt til bokholdere. Jeg takker på bokholderiets vegne. Jeg takker også på kunstens. Min datter, det er meg kjært at du har kommet på bedre tanker. At du har slått den andre kjærlighet ut av ditt sinn, og bekvemmer deg efter min vilje. Unge jomfruer ser kun efter det utvortes, og løper derfor like lukt i fordervelsen. Jeg har utvalgt denne unge person til min svigersønn, som, ved sin vitenskap, kan nære deg reputerlig, selv om han var ganske uten midler. Min hjertepappa, jeg ber ydmykst om at han ikke må tenke mer på det forrige. Jeg har siden resonert med meg selv og funnet ut hvilken synd det er å sette seg opp mot sine foreldres vilje. Ja, personen tiltrekker meg. Jeg meget fornøyd med det valg min pappa har gjort. Liksom jeg vet at han intet bestemmer meg angående som ikke er meg til nytte og velferd. Jeg hadde alt for kjær, ja, mitt barn, til at jeg skulle gi deg bort til en som du ikke skulle bli lykkelig med. Så. Gå nu og tal med hverandre. Ja. Aller kjæreste jomfru og tilkommende brud.
När jag eftertänker mina egna meriters nixer och nuller och vara så högt anskriven i hennes kära fars tankers huvudbok, är alla mina sanser färdigt till att göra fallit och spille bankerott. Ett null betyder intet. Men när en strek kommer där till blir det strax till något. Jag är uvärdig, kun en strek som intet betyder. Men när min streks ringhet blir lagt till jomfruns null. Nej, jag sa fel, skön jomfru. Jag är kun ett null som intet betyder, men jomfruns streken med vilket när mitt null blir förenat blir det strax till något. Så. Vad ju han skatter sig själv på lavt. Jag tackar skyldigst. Du Peden. Här är den ningen fatten gav oss för att ge till jomfrun. Det är sant du Jonas. Min fader lot formell sin ydmygste salut dem och bad om att jomfrun ville ha namn med denna ring av mina händer till älskovs tegn. Jag tar emot den och tackar kärligst. Det må inte regna som någon morgongave, skönne jomfru. Det är kun ett lite kärlighetstegn som man efter sedvane först lader se. Och har samma sedvane sin upprinnelse därav. Liksom en ring är rund och har varken begynnelse eller ände. Vänt lite. Jag tör ge min hals på att maten kokte över ute på köknet. Fucker, hvor godt dere spiller deres roll. Ja, men to ganger så holdt du på å gå i baklås. For eksempel når du sa at påfuglen skammet seg av sine ben og at jomfruen er nuller. Hvordan pokker tror du at jeg kan huske alt dette pedanteriet? Det går nok. Nu er jeg forlovet med deg, Leander, og i min fars påsyn. Det er løgnene! Aske! Diskuter meg aldri imot det som jeg kan se bedre. Aske! De tallerkene er ikke skurt med aske. De er skurt med sand. Aske! Og det er nettopp fordi jeg så ofte har forbudt det. Hadde jeg bare stunder til å eksaminere fader og skjer, så er jeg sikker på at de ikke ser bedre ut. Men jeg er et menneske. Jeg kan ikke gjøre det som overgår menneskelige krefter. Jeg har ikke øyne bak i hodet. Jeg har ikke mer enn to hender. Jeg kan ikke være 10 steder på en gang. Kunne jeg bare en eneste gang i min livstid være så lykkelig at jeg kunne si til meg selv, gå nå til sengs. Eller til bords i god ro. Nu er der i dag intet mer at forrette. Men den tid kommer aldri. For mine forretninger, de er som en sneball. Jo mer jeg driver den frem, jo større blir den. Hva vil disse fremmede folk her, Pernille? Vil dere tale med meg, monsieur? Ja, ja, det er deres svigersønn, herre. Ja, det er sant. Omforladelse. Jeg glemmer meg selv en sjelden gang. Jeg har så mange forretninger. Ja, kjære svigersønn. Ja, er han nu fornøyd med mitt forslag? Og finner han min datter av de kvaliteter at hun kan bøye ham til kjærlighet? Hva? Ok, jeg er så forlipt at jeg knapt kan stå på mine ben. Det er godt. Dere skal ha bryllup i aften. Ja, han møter da med noen av sine pårørende her klokken 6. Jeg vil ellers ikke ha noen her uten min bror Leonard og notarius. Men min kjære svigersønn, jeg vil gjerne rådføre meg med ham om en liten regning som er for vanskelig for meg. Ak, herre, nu har den unge herre annet å tenke på. Det er sant nok. Men det er et lite spørsmål som en mann som er så velbevandret ut i regnekunsten straks forføyer meg i. Jeg motsier aldri herren, men denne gangen kan jeg ikke bifalle ham at han vil plage en med regninger som kommer for å fri til hans datter. Ja, det er kun en bagatell for ham. Ja, regningen er denne. En mann selger 100 tønner rug med strykmål for 20 riksdaler. Hvor meget høyere kunne summen stige hvis det var toppmål? Åh, herre!
De andre høns har fått fatt i den lille sorte ovil. Jeg vil gjerne begynne å drepe den. Nei, det er da forskrekkelig. Pernille, vi er i knipe. Hans idioti er toppmålt. La meg kun spekulere ro og løp nå på dør. Pernille, løp på dør. Men Pernille og Nora. Pernille. Hun ville innbille meg at ingen hadde rørt den lille sorte hønen. Ja, den piken, hun er i det ene som er i det andre. Det hadde ikke jeg hindret henne forleden, så kunne det skjedd en stor ulykke. Hva var det? Jeg fant katalogen over herrens underkleder på kjøkkenet. Ja, den hadde den forbannede piken fått fatt i og ville rense laks på. Men det kunne jo forårsaket en stor ulykke for meg. Å røre ved mine papirer. Er det å røre ved mine øynstener? Nei, jeg må ha fatt på henne for dette. Nei, herren må ta det med ro. Forferdelig. Hun vil av denne historien lære å være mer varsom. Om man stjeler penger fra meg, så kan jeg tåle det. Men tar man mine papirer bort, da tar man sjelen fra mitt liv. Men hvor ble min svigersønn av? Nei, men herren tok jo selv avsked med ham. Og på han kommer tilbake klokken 5 i eftermiddag. Det er sant, ja. Jeg glemmer det ene for det andre. Har jeg spist middag, Pernille? Nei. Middagen står ferdig på bordet. Så må jeg da inn og spise litt. Ja, i en hast. Ja. Lille venn, Pernille. Dette her skal bli toppmålet. Du, hva sa han da han sa at vi var godt? Jeg innbilte han at han selv hadde sagt adjø til dere. Jeg kan få til å glemme alt. Jeg bare bringer ham ut i forretninger og besvær. Jeg skal nok skaffe ham nok å bestille. Du, det er også svært viktig, for innen en halv time har vi bokholderen her. Løp på dør og kom straks inn med brevet fra Leander. Har herren alt spist? Jeg får aldri stunder til å spise meg mett, Pernille. Spring opp til skrivekarlene. Hør om de har lagt brevene sammen. Pernille? Når folk kommer og vil tale med meg, skal du si at du først vil høre om jeg er hjemme. Det gjør jo alle tjenere i fornemme hus. Ja, men noen er jo så uforskammet at de løper rett inn. Men hvis herren vil ha det slik, så må han ikke se ut av vinduet efter dem som han pleier å gjøre. Jeg må lese dette brevet. For forleden så sa en mann som så ham, hils din herre og si at når han går ut, må han ta sitt hode med seg, for det så jeg i vinduet. Element, hva er dette for forbannet sludder? Denne Leander som var her i morges, skriver til meg. At ettersom han hører at jeg har gitt min datter til en annen, skjønt hun før har forlovet seg med han. Noe han kan bevise av at skilje brev fra henne, hvor hun forplikter seg med ed til ikke å elske noen annen enn han. Så må jeg ikke ta det ille opp at han protesterer mot denne siste forlovelse, og forfølger sin sak ved lands lov og rett. Råder du meg til å gjøre? Først. Så råder jeg herren til å skrive til Leander, ja, og forklare ham hvor urimelig hans krav er, og dermed avskrekke ham fra å begynne prosess. Og så må han rådføre seg med en god advokat. La tjeneren straks løpe efter en god advokat. Ja, det skal skje, herre, men først må herren skrive brevet ferdig. Jeg drukner i forretninger. Ja, ingen må komme inn uten advokaten. Og så barbererne. Ja, for jeg må jo barberes. Det kommer jo frem med det her i aften. Hvis jeg ikke skulle utsette bryllupet. Nei, jeg vil ikke råde herren til å utsette bryllupet. Eftersom den andre stråjunkeren bruker alle sine konster for å hindre det. Det er sant som du sier. Det må gå for seg i aften. Uansett hvor liten tid jeg har. Men la ingen komme hit inn. Ingen. Så jeg får skrive mitt brev i ro. Ingen unntagen advokaten, barbereren og frieren. Men han kommer jo ikke før i aften. Ja, men det skal ikke hindre herren. Jomfruen kan jo tale med frieren alene. Ja, så får jeg da skrive mitt brev.
Nå kan monsieur Bokholder komme når han lyster. For nå har jeg funnet spillet. Men det må være ham. Jeg er kommet hit, skjønne jomfru. Etter den avtale som er gjort mellom min gode far, herr Erik Madsen, bokholder, og herr Filgersrei, for å begjære henne i all tukt og høviskhet til min ekte hustru, og spørre henne om hun vil ha meg til sin ekte mann, skjønne jomfru. Herr bokholder tar feil. Jeg er piken. Hei. Jomfruen skal straks ha den ære å komme inn. Åh, det er meg en ære, og henne en skam. Men kunne jeg ikke få tale med herren først da? Ak nei, herren sitter i fortredelige forretninger i dag, som har hindret ham i både å spise og drikke. Men herren har bedt meg gjøre sin unnskyldning, og det er ellers en avgjort sak fra herrens side. Vil han ikke behage å sitte ned og vente et øyeblikk, så skal jomfruen straks komme. Jeg er kommet hit, skjønne jomfru. Etter den avtale som er gjort mellom min gode far, herr Erik Madsen, bokholder, og herr Filgersrei, for å begjære henne i all tukt og høviskhet til min ekte hustru, og spørre henne om hun vil ha meg til sin ekte mann, skjønne jomfru. Åh, jeg sier tusen takk. Vil han ikke sitte ned, min engel? Nei, takk. Skjønne jomfru, jeg vil meget heller stå. Akk, jeg ber at han vil sitte ned, min engel. Oh. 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 Hvem er det som taler der borte, Pernille? Det er frieren som taler med jomfruen. Godt, godt, mitt barn. Hold din kæreste med snakk, til jeg får skrevet mitt brev. Man kan si hva man vil om ekteskap. Så er det dog en besyndelig himmelens styrelse i det. For jeg har ofte sett et fruentimmer i søvne med samme skikkelse og vesen som i omfruen. Så jeg kan merke at det er noe som er bestemt for lang tid siden her overfra. Akk, er det sant? Ja, det er min tro godt meg likedan. For en aften da jeg ba min bønn om et godt giftermål, hvilket jeg urovost ofte har gjort, så kom der for meg en person som ligner min engel på et hår. Om forladels, min hjerte jomfru, må jeg få tag i på hennes bryst. Å, jeg sier tusen takk. Hey. Hvem er det som taler der borte, Pernille? Det er frieren som taler med jomfruen. Tal dere kun kjærlig sammen. Mens jeg får mitt brev ferdig. Må jeg få spørre jomfruen hvilken alder hun har? Det er noen onde mennesker der sier at jeg er 40 år. Jeg har min tro ikke mer enn 30. Ei. Ei! Men så er vi jo av samme alder, da. Så skjønt. Like barn leker best. Man burde ikke gifte seg før man er 30 år. Det er sant. For når barn gifter seg med en annen, så blir jo husholdningen elendig, da. Hvem er det som taler der borte, Pernille? Det er jomfruen som taler med sin kjæreste. Nå skal jeg straks være hos dere, bønn lille. Jeg har bare en linje eller to igjen. Lille, men da må jeg finne på noe nytt igjen. Hvis jeg
for slut. Monsieur, vil han ikke behage og trede inn i jomfruens sengekammer? Så kan de tale mer fritt sammen og uten å være til hinder for herren. Det er sant. Det kan vi gjøre. Så sykt. Nå må jeg hoste efter Olfux, som er signalet. Jeg hører, min herre, at de trenger en advokat. Ja. Er det han som jeg har sendt min tjener til? Nei, min herre, den mannen er ikke i stand til å tale med noen om eftermiddagen. Drikker han, da? Ja, min herre, men ikke min ord igjen. Hvordan kunne du la tjeneren gå efter en slik mann, Pernille? Ja, men jeg visste jo ikke at han drakk. Men er det ikke fint at denne mannen kunne komme i hans sted? Er det noe jeg kan stå til tjenest med? Ja, jeg har noe å konsulere ham om. Konsulere? Det må være en dobbelt betydning. Det kan både bety å gi noen et godt råd. På latin, konsulere bene givis. Men det kan også bety å be om et godt råd. På latin, konsulere bene bedes. Jeg har ikke sendt bud efter ham for å spørre ham til råds i ortografien. Min herre, ortografien! Dette angår ikke ortografien. Han konfunderer ortografien med syntaxi. Ortografiam, et arst, vokabula, riktig skribendi. Det er den kunstige videnskap å skrive ordene riktig, riktig, hvilket jeg ikke har berørt. Jeg har alene korrigert min herres talemåter. Non ortografiam sed fratis corrigo. Om forladelse. Jeg har ikke sendt bud efter ham. Han kan gå igjen, når det passer. Doktors og advokater står gjerne til tjeneste. Men deres lovlige fundatser sier at de har krav på betaling. På hvert skritt de gjør. Skal jeg betale dem for å kaste bort min edle og kostbare tid med snakk? Hva er det han ønsker, min herre? Jeg vil spørre ham til råds i visse materier. Materier? Det ordet materier oss jurister helt ukjent og forekommer bare inn forotialogikon. Den romerske rett vet ikke det aller minste om det. Den deles bare in libros capita et paragrafos. Vil min herre bare lese igjennom kondiken pendektas, institutiones novellas, og se om han noen stil finner ord og materie? Men hvorfor spør han meg til råds? Ja, det er en person som har forlovet seg hemmelig med min datter, mm-hmm. og som har fått atskillige brev fra henne, hvor hun, uten mitt kjennskap, forsikrer ham om sin kjærlighet. Aha. Jeg frir fra min datter til en annen bra mannssønn. Hun blir alarmert over det i begynnelsen, men bekvemmer seg endelig til den som jeg er utvalgt til svigersønn. Aha. Den andre får nyss om det, og truer meg med retten. Aha. Jeg påberoper seg hennes brev. De trusler vil vel ikke bety meget, herr advokat. Jeg har dog for å avskrekke ham fra prosess oppsatt et brev til ham. Oppsatt? Hva vil det ordet oppsatsi? Oppsatsi, oppsatsa, oppsatsi, oppsatsa, hva? Å oppsette kan bety å forhale, men det kan også bety å sitte i pennen. Jeg tror Lucifer er erskinnbarlig i en advokatslignelse. Men min ære må da tale tydelig. Vil han dermed si sitte i pannen? Sett i pinnen, sett i pennen. Ja, jeg har skrevet et brev ferdig. Et slikt brev må skrives med forstand, hvis han skal avskrekkes fra prosess. La meg se det brevet. Er det ikke kraftig nok? Nei! Her var ganske andre argumenter til. Jeg skal diktere dem et brev. Vi har skyldig mer klær. Ja. Vil han da diktere meg? Kanskje kan vi anvende den spanske metoden, som vi advokater mer og mer har gått over til. Spansk? Ja, den er meget kort. Og kompanjø... Ja, ja, jo kortere, jo bedre, for tiden er kostbar for meg, som har så meget å bestille. Gleder meg at han er fortrolig med den spanske metoden. Ja, gjør det. Har han det? De har jo ikke sagt et ord. Men jeg slår dem på skuldrene, så betyr jo bare at de skal skrive personens titel.
Du kan jo ikke gjøre oss kortere om vi har kompondiø. For noe forbannet tøv. Ja, ja, det er veldig bra når man vet dem. Jeg setter åpen plass til titelen. Godt vil han så bare skrive. Så som Monsieur Leandro. Har han det? Ja. Har han det også? Hva mer? Men min herre, når jeg blistrer, så betyr det komma. For noen nye moter. Nå har jeg komma. Senior Hieronymus, sønn her i... Har han det? Det står en spyttebakke der borte. Min herre, når jeg spytter og sipt, så betyr jo det at han skal angi stedet hvor adressaten bor, kontraparten bor. Jeg forstår, min herre, at han ikke er fortrolig med den spanske metoden, men han kan lære den selv på en øyenblunk, anvende når han dikterer selv. Ja, den er meget praktisk for folk som har meget at bestille. Se der, der har de jo. De kan du allerede. Der ser du hvor fort det går å lære dem. Ikke sant? De kan anvende seg. Og vi har på tur for alle land. Alle verdensdeler, haver og fjell. Alle mulige på tur. Alle sorter på tur. Ja, for eksempel, se Himalaya, for eksempel. Og vi har høye på tur. Ikke sant? Og så har vi hav på turene. For eksempel Stillehav. Jeg kan nesten ikke høre det engang. Og så har vi korte på tur. For eksempel innenbys. Det er bare en... Ja, London! Ja, se der. Hvor var vi? Senior Hieronymus sønn, her i byen. Forrige år av meg. Nei! Hvorfor rekker han meg i håret? Men det betyr jo parentesis. Jaså! Og det her betyr parentesslutt. Når jeg tar henne i øret og roper tante stammetur, så betyr det at jeg tar henne til vinne. Vil du din hund gjøre vold i mitt hus? Du må ikke stå den ned ut. Jeg tar frikonen. Jeg lar den stjerne. Og jeg lar den kontrastende. Er ikke jeg det ulykksaligste menneske på jorden? Ulykker og plager bare strømmer ned over meg. Hvor meget jeg har svedet og slitt i dag, så er dog ikke det ringeste utrettet. Denne dagen er skammelig stjålet fra meg. Man kunne kanskje si, i morgen er det atter en dag. Nei, ny dag, nye forretninger. Ikke så lang dag, ikke så store forretninger. Hva skal jeg gjøre? Jeg må henge meg selv. Jeg har jo ikke stunder en gang til å henge meg selv. Ansett en habil fullmektig, som kan kopiere alt jeg vil ha. Du kan ikke tro, Pernille, hvor kjed jeg er. Av mitt liv. Da har min tro ikke gått riktig for seg i dag. Men da tror jeg at en som Herren har vist bort en gang, har ansatt disse personer for å hevne seg. Koko! Og Patsajon, gnedige hen. Der sitter de farhet ned med en så gen. Bryter de dem inn i fornømme folks hus uten å melde dem dit? Ich darf den nicht klopfen, ihr hochvoldgeboren, heiter nicht darf det, das wäre alt for dristig. Alt for dristig. Hva har de her å bestille? Es ist mir gesagt, dass der Herr hat vieles
Så bestell! Og nettopp derfor kommer de for å kaste bort min tid! Behytende gottvolgeborene her! Per kontrarium, ihr hochvolgeboren her! Slik titel tilkommer meg ikke! De sagde nicht das, de sagde nicht das, Ignat! Jeg tror Lucifer har kjent meg den knekt på Hansen! Bedenken Sie sich! Ich bereite Sie sich nicht! Bedenke doch, ich bin ein studierter Mann, ein kolossalisch studierter Mann. Da habe ich profitiert mir eigentlich. Bedenke doch, dass ich über 24 Sprachen spreche. Ich bin ein Kaparlmann und ein Patricius von... Herr Patricius, was bedeutet ihr? Ach, unterhörnige Diener, gnädige Fräulein. Viele Männer von der Titel. Ich bitte um Kompliment und Verzeihung, dass ich mein Kompliment nicht mit einmal gegeben habe. Hören Sie hier! Alle Menschen müssen zustehen. Dass ich unanwendliche Studie habe. Ihr Gnaden können leicht begreifen, dass einer, der zu Wittenberg, Helmstadt, Frankfurt, Prag, Leipzig, Rostock, Königsberg, Heidelberg, Nürnberg, Krakau, Landau, Tübingen, Uri, Schweiz und Walden, Frankfurt am Main, Frankfurt an der Oder, Frankfurt am Wesel, Frankfurt am Mosel, Mecklenburg, Hindenburg, Dreiburg, Freiburg, Salz, etc., etc., ausgenommen vielen Studien gemacht haben. Nicht wahr, gnädige Fräulein? Der Hörlott, der hat hier in der günstige Fardihäsel. Verzeihen Sie mir, tugendsame, wohlgeborene Herr! Bedenken Sie sich, dass ich über 50 Vorlesungen tam privata, quam privatissima gehalten habe. Als Collegia Didactica, Praktica, Taktica, Didactica, Homolektica, Exactica, Ethica, Rhetorica, Oratorica, Metaphysica, Chiromantica, Necromantica, Talismanica, Parasitica, Politica, Astronomica, Gastronomica, Arithmetica, Gastrometica, Holot, Pokestäbel, Chronologica, Homoscopica, Theoscopica, Philoscopica, Lieber Stockelmin, Brille! Über Institutiones, Novelles, Kondikem, Pendektas, Jusjuskule, Jusgenitum, Jusjuskulum und dergleichen Wissenschaften. Stocken! Nimm es mit Ruhe, mein Herr. Ich bin hier in guten Hinsicht gekommen, um einen geringen Dienst anzubieten, weil es ist mir gesagt, dass der Herr vieles zu bestellen habe. Wenn ich erst in Affären komme, werden Sie sehen, was für ein Kerl ich bin. Was kann die da hören von mir? Ich will mich obligieren. In 10 Minuten ein ganz Stück Papier. Abschreiben. Schreiben. Det en meget. Ja, der har de papir som de kan prøve på. Innbys. En spansk metode. Jeg må hen og se hvordan han greier det. Jeg har ikke gemacht, was ich verlobt habe. Ja. Nei, han har jo bare griset til papir. Stokken! Alle blir vekk, men ingen er med. Jeg blir gal. Jeg gal. Ja. Jass, ser man det? Han var altså ikke godt. Nå skal man da endelig få... Nei, ikke gjør det! Nei, Ole Vittmann! Ikke gjør det! Denne ulykken overgår. Alle de andre. Se! Alle mine papir ligger i uorden på gulvet. Nå kan man kjøpe mitt liv for 4 shilling. Herre, fortvil ikke! Vi skal få det med ordningen! Jeg skal filme hvordan dette henger sammen på! Jeg skal dø på at noen har satt dette i gang! Jeg får ikke med! Lille herre, kast den på sengen! Jeg ser herren har blitt alterert! Ja, men gjør som jeg så ydmykt ber om! Jeg skal på en halvtime bringe alt i orden igjen! Sengen? Ja, jeg må gjøre det! Jeg kan jo ikke stå på mine ben! Det går jo fortreffelig. Men det er da en forbannet mann, den Ålfuks. Han har spilt mange puss både her og utenlands. Men den siste rolle, den var noe hans eget påfunn. Ingen er lettere å narre enn stundesløse folk når man bare skaffer dem forretninger og besvær.
har hatt mange fortredelige dager i verden, men ingen som overgår denne. Det halve kunne være nok til å gjøre selv det sterkeste hodet forvirret. En kommer og vil true seg til å være min svigersønn. En annen rykker meg i håret og sier at det betyr parentes. En tredje velter mitt skrivebord. Det må være satt i scene av onde mennesker. Pernille. Nå finner det nok ut for meg. Ja. Hadde jeg ikke den piken, så gikk jeg under. Hun går meg til hånde. Hun ynker meg i mine forretninger. Jeg er sikker på at alle disse mine fortredeligheter går henne like meg til hjertet som meg selv. Husholdersken Magdalene derimot har jeg ingen nytte av. Nei, hun går bare i giftetanke. Hvis ikke en mann står på pinner for henne, så blir hun så ond som pepper. Gid jeg var vel kvitt det spøkelse. Men der er min bror Leonard. God aften, monfrær. Jeg tok meg den frihet å sende bud efter ham. Ja, hva skal det bety? Er du ikke riktig frisk? Nei, jeg kunne dø av harme. Jeg har hatt huset fullt av gale og urimelige folk. Det ser ut som de vil skade meg, hindre meg i mine forretninger. Jeg mistenker signør Langsbrekk. Nei, men hva ondt har du da gjort mot ham som kunne drive ham til noe slikt? Jeg ville ikke høre på en prosess så lang som Kjøbmagergate, som han fortalte i forgårs. Hvorfor ville du ikke høre på ham? Har jeg stunder til den slags, monfrær? Det er sant, monfrær, du har aldri stunder. Skjønt, du har aldri noe å bestille. Hån meg ikke! Hvorfor skulle jeg holde tre skrivekarler hvis jeg ikke hadde noe å bestille? Kan du da ikke si hva det er for slags forretninger? Kan du telle stjernene på himmelen? Nevn meg bare én av disse viktige forretninger. Hva har du gjort i dag? For lutter mengde av forretninger har jeg ikke kunnet utrette noe i dag. Det tror jeg også du kunne si i går og i forgårs. Nå ja, fem bryllupsbrev har jeg latt skrive. Men jeg har jo ikke fått tid til å sende dem i posten. Hvilke bryllupsbrev? Min datter Leonora skal gifte seg i aften. Ja, det var derfor jeg sendte bud efter Monfrey. Hvem skal hun gifte seg med? Med Erik Madsen, bokholders eldste sønn, Peder. Vil du gi din datter bort til en bokholder? Monfrey, jeg må ha en svigersønn som kan gå meg til hånden i mine forretninger. Spesifisere noen av de forretningene. Hvis du absolutt må plage meg, så kom igjen en annen gang. I dag kan jeg ikke bære mer. Skal jeg tale til beste for din datter, må det være i dag, for i morgen er det for sent. Hva har du å utsette på det partiet? Det er uanstendig for din familie. Er ikke en bokholder en bra mann? Ikke for en ung jomfru av hennes stand og oppdragelse. Jeg er sikker på at hun vil komme til å gremme seg til død over det. Jeg kjenner ikke personen, men jeg har hørt ham beskrevet. Du tar feil, monfrær. Med det samme hun fikk se ham, ble hun så forlipt at jeg har ikke hatt fred før jeg lovet henne at kontrakten skulle sluttes i aften. Aldri i evighet, om jeg vil tro det. Det er unaturlig. Da skal jeg straks få deg ut av villfarelsen. Leonora! Pernille! Kom hit inn! Min datter, din farbror vil ikke tro at dette giftermålet gleder deg. Han mener at det er uanstendig for vårt hus, og har overtalt meg til å bryte mitt løfte. Jeg tenkte det nok, monfrær. Hun har bare samtykket før alt. Bang! Se, veget hun ble da hun hørte sin befrielse. Hvorfor gråter du, barnet mitt? Jeg har ikke grunn til å gråte. Ja, hvis det partiet går over styr, så forlater jeg Herrens hus. Der hører du, monfrær. Nei, nei, vær rolig, min datter. Jeg sa det jo bare for å prøve deg. Men hvorfor er monsieur Leonard som veget imot dette partiet? Ikke mer enn du, Pernille, siden jeg hører at hun selv er for dem. Det er en meget klok mann, min hjertefarbror. Ja, du har gjort et godt valg, barn mitt.
Ja, han har laget en ny regel i regnekunsten som heter Regula Sankt Petri. Ei, var det da han å betenke seg på? Og om han ikke eide noen midler, så kunne han med sin penne og griffel rikelig forsørge jomfru. Var det da noen nød? Og hans fetter Jonas sier han den største regnemester i byen. Slå til, slå til. Og at han kysser støv under hans føtt. Slå til, slå til. Og hans far, hans farfar, hans oldefar har alle informert i bokholderiet, så han kan regne sine 16 andre av bokholdere. Slå til, slå til, slå til. Og han har vitenskapelig seg fra fødselen. Det er sant, hun kunne ikke gjøre et bedre parti. Tenk, jeg har blitt så hodesvimmel etter tøv at jeg kan ikke stå på mine egne ben. Jeg kan da aldri tro at dette kan være sant. Og du som trodde at jeg tvang min datter? Ja, jeg skal ikke si et ord mer siden både far og datter er enige. Men der kommer fremmede. Hva er det, friere? Ja, det må det være siden notarius er med. Velkommen, kjære svigersønn. Jeg er kommet efter avtale og har tatt med meg min kjære farbror Kurfitzen for å bivåne denne innlemmelse i deres familie. For min far Erik Madsen er ikke så frisk at han kan gå ut i dag. Er ikke denne mannen deres far? Nei, jeg synes også at det ikke er Erik Madsen selv. Jeg er en hans fangor på... Den kommer hit i hans fars sted. Jonas Kurfitzen er min sønn. Vi vil gjøre det kort og godt, for tiden er knapp for meg. God tid, ja. Ja, Bjørn Lille, gi hverandre nu hendene. Herre Notanius, vil du være så snill og innførende i deres bok at på denne dag er det inngått ekteskap mellom disse to personene? Når jeg får navnene, så. Ja, min datter er født her i byen. Hun går i sitt 20. år og brudgommen. Jeg skal opplyse om de omstendigheter om min person. Jeg kan forsikre min herre om at min brorsønn Peder vil være en lydig svigersønn. Jeg skal gå ham til hånde i alle hans fornetninger. Nettopp derfor jeg har foretrukket ham fremfor at skilje fornemme unge personer. Særlig en ung stratenjunker som hun uten mitt vitne hadde forlovet seg med. Samme person har i dag truet meg med retten. Derfor har jeg ilet med å stifte kontrakten. Hei, svogen gjorde nett i det. For så får han igjen... Lang nese. Gunstige herre, jeg har en ydmyk bønn til ham. Hva er det, Pernille? Du vet jeg gjør alt for deg, for du har tjent meg tro og ærlig. Du vil kanskje også ha en mann? Nei, det er ikke for meg, men det er for den stakkars Magde Lones skyld. Ja, Gidun var veldig ute av huset. Ja, det er ikke min skyld at hun ikke er blitt gift, men jeg kan ikke trekke en mann efter hals og hår til henne. Men vil Herren behage å høre? Men hun er alt forlovet. Med hvem? Med en av de fornemste bedemenn her i byen. Vi har stemnet ham også hit i aften for å begjære henne av Herren, eftersom Herren hadde besluttet å sette sine forretninger til side i en times tid. Det var godt planlagt av deg. Det kunne min tro bli ordnet i aften. Siden notarius er her. Ja, det skulle være meg usigelig kjært. Herr notarius, vær så vennlig og vent et øyeblikk. Det blir kanskje noe mer å utrette her. Ja, for det blir jo som å slå to fluer i et smekk. Jens Griffel. Men der tror jeg bedemannen og hans far kommer. Kom inn. Ja, her kommer jeg med min sønn. Efter løfte for å fullbyrde forlovelsen. Hva mener han, efter løfte? Ja, de taler slik i bedemannstil. De har slike egne talemåter, sånn som tjenestepiken i huset kaller de for døttere. Og når han har talt med meg om dem, så sier han deres kjære far. Det er artig. Derfor er det forskjell på bedemannsstil og annen menneskelig stil. Det er meg kjært, min herre. Jeg forsikrer på brudens vegne at hun er en bra forstandig husholderske. Ja, det tviler jeg ikke på.
For fra et så godt tre som min herre skal det jo bare falle gode frukter. Du har rett. Disse bedemennene bruker underlige talemåter. La Magdalene komme. Ja. Det forekommer meg at jeg har hatt en ære å se ham ofte før. Hva skal det si, lille venn? Han later som han ikke kjenner meg, enda han selv i dag har vært hos meg for å fri for sin datter. Ja, men herr bokholder må ikke bry seg om det. Mm? For herren taler slike tåke 100 ganger om dagen. Oh, jaså. Ja, han har så mange forretninger at han... Kommer Magdalene, Pernille? Ja, hun kommer straks, herre. Ja, hans kjære datter pynter seg kanskje. Ja, men, bedemannsstil. Ja, jeg tror det. Ja. Ja, hun er... Ellers ikke særlig omhyggelig med sitt ydre, men jeg tenker nok at hun benytter anledningen i dag. Ja, min herre er jo ikke så opptatt av dydre selv, og derfor er hans barn ikke heller. Nei, ingen her i huset lærer vellyst av meg. Nei, det har jo min herre selv fortalt meg. Har jeg da nylig hatt en ære å tale med meg selv? Samme tolke. Ja, jeg kan merke at min herre har hodet fullt av forretninger. Ja, det er sikkert og visst. Men derfor har jeg valgt en arbeidsom ung person til svigersønn. Som kan komme til hånde. Ja, jeg takker ærbødigst. Bedemannsstil igjen. Det virker som min herre har kjent meg før. Ja. Nei, se, det kommer bruden. Hei. Min herre, det er hans kjære datter. Kom frem, barnet mitt. Det er meg usigelig kjært at jeg endelig kan gifte deg ut av huset. Du får en bra mann. Som kan forsørge deg. Jeg tviler ikke på det. Især for du. Vi gjør det kort og godt. For herren her fremdeles en hop forretning i aften, så... Ja, det passer vel for min herre at ekteskapskontrakten blir inngått i aften. Ja, det passer godt. Ja. De er begge to som forelskede rotter. Adjø, herr notarius. Jeg skal sende ham pengene i morgen. Som herren, altså. Ja, ja. Ja. Like fortredelig som denne dagen har vært, like så glad og behagelig har derimot aftenen vært. For jeg har på en gang fått både min datter og min husholderske forsørget. Har han også giftet bort sin husholderske? Ja. Det er det unge mennesket som sitter der. Ja, men det er jo et nydelig menneske. Hvem får hun da? Hun får den unge personen som sitter der. Å, jeg visste ikke. Han er bedemann her i byen. Er han bedemann? Ja. Nå har jeg glemt alle mine ergrelser. Ja, mange takk, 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 takk. Ja, det er også... mange takk, takk, takk. Det er også gitt et godt resultat. Forskjellig både... Bedemenn og bokholdere, hvor hadde dere fått hans datter, og den andre hans husholderske, begge er... Enkle folk, så kan de dog begge forsørge sine koner rikelig. Prosit, kjære svoger, prosit. Hvorfor kaller han meg svoger? Jeg er en gammeldags mann, jeg holder meg til den gamle måten. Ja, jeg spør ikke av hovmod, men fordi det ikke er brukelig. Jeg vet nok også at det er brukelig blant fornemme folk å si monsieur til allting, monsieur. Han må ikke ta det opp som hovmod, han. Nei, ja, det er sikkert det, nei, nei, nei. Jeg er ellers en mann som ikke behøver å skamme meg over min profesjon. Nei. Å, nei, nei, nei. Både min sønn og jeg kan leve riktig reputerlig, og vi legger oss opp kiste på. Vi legger oss opp penger på kiste. Ja, kiste, ja, ja. Ja, det tror jeg sikkert, ja. Ja, men det ene året er vel ikke alltid like godt som det andre. Nei, det er jo så. Det året efter pesten tror jeg nok var et godt år for folk i hans profesjon. Jeg skjønner ikke riktig hva du mener med dette. Da ble det jo så mange begravelser. Hva skulle det bety for min profesjon? De er jo bedemann her i byen. Hør, kjære svoger. Hvis han sier dette i tanker, da ynkes jeg ham. Men hvis han sier dette for å drive gjøen, ja, da er han ikke god. Hold opp med den svogertittel. I pokkers navn er jeg deres svoger.
Er ikke min sønn blitt gift med deres datter? Jeg vet nok at det er en talemåte hos dere bedre, men å kalle tjenestepiken i huset for datter og herren i huset for svoger, men selv om deres sønn har fått min husholderskum, så er ikke vi svogere. Jeg har min tro aldri rørt henne. Hva fucker vil han si med denne husholderske? Vil han gjøre sin datter til tjenestepike? Nei, jeg kjenner nok min datter, og jeg kjenner nok min tjenestepike. Herre bedemann. Jeg er ikke bedemann i pokker sin. Pernille, han sier at han ikke er noen bedemann. Nei. Jo, visst er de bedemann. Oh, han er en av de eldste bedemenn her i byen, han herre. Gid, du får en ulykke, du din lapptaske, så sikker som du lyver. Jeg heter Erik Madsen. Jeg er bokholder i denne byen. Og dette er min sønn, Peder, som i dag offentlig er blitt gift med deres datter. Hør, monsieur. Er ikke de bokholder Erik Madsens sønn? Tilgi meg, kjære svigerfar. Jeg heter Leander og er sønn av Jeronimus. Herr senior, Kurfitzen, er ikke dette deres nevø? Tilgi meg, herre. Jeg heter Old Fox. Jeg er en kjent eventyrer her i byen. Til tjeneste. Nei. Jeg spør dem enda en gang til. Er ikke de bedemann her i byen? Jeg sier en gang for alle, jeg er Erik Madsen, bokholder. De unge person som har fått min husholderske, er ikke de en bedemann og en bedemannssønn? Det er Peder Bokholder som har fått hans datter. Det er gal! Der står jo Peder Bokholder! Nei, jeg heter Leander. Hør, min datter. Er ikke du min datter? Jo, min hjertefar. Ja, og du, Magdalone, er ikke du Magdalone? Jo, herre. Ja, og er ikke en bedemann du har fått? Unnskyld, herre, han er bokholder. Hør, min herre, hans bror er ikke riktig frisk. Vi må hente en doktor. Han kjenner ingen av oss igjen. Ja, jeg har stått helt fortapt og hørt på alt dette. Jeg tror det har vært spilt noe hokus pokus. Jeg er Alexander den Store! Og dere, slinger! Som skal dø for min hånd! Min hjertebror. Kjenner du meg ikke igjen? Jo da, du er min bror, Leonard. Slå deg til ro, min hjertebror, og la oss eksaminere saken med koldsindighet. For her har det vært noen intriger. Ja. Hør, min kjære Leonora. Jeg forstår at din far har villet gifte deg bort mot din vilje. Og at du har måttet bruke list for å unngå et slikt giftermål. Min aller kjæreste far. Jeg ble med gråtende tårer og om forladelse. Kjærlighet til Leander og desperasjon har ført meg til å bruke disse lovlige midler. Tilgi meg, kjære svigerfar. Jeg har agert som jeg var Peder Eriksen bokholder, for under det navnet kunne jeg få nyte denne skatt som ellers ikke kunne bli mektig. Gunstige herre, det er jeg som er kaptein for dette kompaniet av intriger. Det er jeg som har funnet opp alle disse listigheter. Ja, ikke for å bespotte min herre, men for å redde hans kjære datter som heller ville tatt sitt liv enn å bli gitt bort til en bokholder. Gunstige herre, jeg er Old Fox, en velstudert vandrende ridder. Det var jeg som agerte advokat i formiddag for å hindre at herren fikk tale med Peder Eriksen. Mon frère, dette må jeg vel hevne da, selv om det skulle koste meg mitt liv. Mon frère. Du må tilgi disse unge mennesker og anse deres intriger som virkninger av kjærlighet og fortvilelse. Kjærligheten er en så sterk person at man overtreder alle grenser for å nyde den. Hva har du ellers imot dette parti? Er det ikke en skikkelig fornem og rik person? Frær, han forstår seg jo ikke på bokholderi. Jeg vil ha en svigersønn som er utdannet i det. Og han går meg til hånd i mine forretninger. Nå, frær. Vil du lyde mitt råd, så kvitt deg først med alle dine skrivekarler. Gå ut og besøk noen gode venner om aftenen, sov din middagssøvn, og innbild deg at du ikke har noe som helst å utrette. Og se så om dere ikke vil bli utrettet mer i ditt hus. Nei, mon frère, tal ikke slik. Ingen vet hvor skoen trykker som ikke har den på. Kjære svigerfar, hvis han ville la sin vrede fare, forsikrer og lover jeg at jeg skal bruke all min tid på å regne og skrive og gå ham til hånde i hans forretninger. Ja, det kan jeg kavere for, herre. Du, din lapptaske, du skal få betale leken. Lover han da at han vil legge seg efter bokholderi? Jeg sverger, kjære svigerfar. Men da vil jeg kalle deg for svigersønn. Og tilgi dere andre hva dere har gjort imot meg. Komma. London. Så reis dere alle sammen. Ja. Ja, min Erik Madsen.
De ser hvordan dette har gått til. Jeg ville gi min datter til hans sønn, men disse forlipte personer har spilt ham over i husholderskens hender. Hun er ellers et skikkelig menneske. Kommet av bra folk og gikk over sine 40 år. Nei, så det er godt håp om at hun kan forplante bokholderiet. Han kan selv beholde sin husholderske. Og gi ham for en ulykke. Hun skal aldri bli min svigerdatter. Ja, det får dere ordne mellom dere. Jeg lar dem stevne. Da får de stevne min tjenestepike. Og den personen som har fått i stand dette giftermålet. For jeg kan sverge på at jeg ikke visste noe om det. Og jeg er elendige menneske. Jeg fatter bedre, Eriksen. Nei, ikke vær sint, min engel. Nei, dratt i Bloksberg. Jeg har lagt meg opp 3000 daler i herrens tjeneste. Det er mer enn hans datter får i medgift. Jeg får nok finne meg i det, pappa. Ja, jeg gjør som du vil, gutten min. Men vi går uten å si farvel til disse betragere. Hans tjener, herr bokholder. Jeg vil rekommendere min svigersønn til hans informasjon. De kan rekommendere, faen kan de. Adjø, herr bokholder. Peder Eriksen til tjeneste. Adjø, prosit di, Malzeit. Adjø, alle dere slingler til sammen. Av dette spill kan lav og høy for eftertiden lære at mer skal til enn ståk og støy hvis man vil flittig være. Vel får man ofte skam igjen hvis man er alt for vittig, men enda verre går det den som alltid er for flittig. Thank you.